Velkommen til vloggens dag 7. Altså, gud, det går jo så fort at det er sjukt. Det er 7, vet du. Gud, mamma. Nei, nå skal jeg bare få med noe frokost. Vet ikke helt hva jeg tenker enda. Kjør på min enkleste. Noen salami der. Så er det egentlig bare å pille ut døra, for jeg har ikke tid til mer. Mamma, litt vann. Da så er det jo godeste fredagen. Og i dag så skal vi på skolen først ta norsk. Og da skal vi se på film, tror jeg. Og kose oss ordentlig, hyggelig. Og så skal vi engelsken ha engelskpresentasjoner. Det går nok greit. Det er litt mye så veldig stress, egentlig. Og så i matten får vi fri, så vi har egentlig bare norsk og engelsk i dag. Så so that's very nice. I tillegg starter vi sent, så herregud, livet dere. Med sent mener jeg klokka 9, så det er ikke så veldig sent. Men altså, det er jo deilig, herregud. Sånn, jeg må jo egentlig bare peise ut akkurat nå, jeg. Men det har jeg bare stresset. Deilig. Nå tar jeg bare og spiser tennene, og så tar jeg med den brødskiva ut døra. I dag forresten har jeg på meg den her t-skjorta fra Weekday, den her turtlenecken fra Weekday, den her buksa, sånn corduroy bukse fra Carlix. Skal vi se hvor i helvete har jeg lagt tannbørsten min. Da skal jeg sitte og leite til nå. Der ja, annonse. Åh, det må jeg ikke gjøre hele videoen med annonse, liksom. Herregud, sier dere. Ja. Annonse, den er på filsen. Altså, tannkreven, ikke tannbørsten. Funker veldig bra. Ikke det, jeg bare filmer hele morgenen min. Det er ikke så mye å redigere, for det er som sånn, nå har jeg filmet 4 minutter, ikke sant? Og nå må jeg ta på meg jakke. Hvilken jakke kjører jeg? Husker. Skal jeg gå for den jeg har hatt på i sånn en milliard dager i strekk nå, eller skal vi gjøre noe nytt? Der har jeg ikke hatt på ganske lenge, kanskje den passer. Det gjør noe, vet du. Sånn, da gasser vi. På med de skoene, og det litt i randet brenker vi ikke, så vær så snill. Vær så snill. Å, hei. Super enkelt, alt sammen. Og så må jeg pakke sekken min og gyr i mann, og så har jeg ikke tid faen, og ikke tid faen. Det blir jo ikke at jeg må løpe til bussen i dag, mann. My favorite activity. Jeg legger brødskiva mi, jeg må legge inn de tingene i kjøleskapet også. Og åpne den pakkekalenderen, altså jeg dritter i om jeg kommer for sent nå, egentlig. Jo, da. Her så lå det en krem. Precious cream. Oh, that's so precious, you guys. You're so fucking. Jeg må hente, faen, helvete. Nå går jeg til helvete. Nå går jeg til helvete. Å, herregud! Nedi med den. Jeg må lade mobilen min om jeg har den, og med den. Å, herre min, herre Medusa. Den, og så skal jeg ha den. Og så, enda mer da. Enda mer da. Å, herregud! Herregud! Sånn, hvor er egentlig de vanlige øreproppene mine? Nå er jeg, det er 33, jeg trenger ikke stresse, liksom. Jeg finner 2 minutter på meg, liksom. Hvorfor stresser jeg når jeg har 2 minutter på meg? Fy faen, det makter ikke jeg akkurat nå. At hele salamirullen skal falle ut, for å være grenser på at det skal skje noe. Herregud, det var litt sånn satisfying. Jeg ligger opp igjen, jeg. YOLO. Herregud. Det kommer folk til å være sånn, å herregud, det er ikke gjerneslig. Ok, den nøkkelen min var greit å ha med. Mobilen min er veldig greit å ha med. Hvis ikke øreproppen min... Hva faen var det? Hallo? Ok, det var jævlig skummelt. Hallo, det var jævlig skummelt. Hva er det som falt ned nå? Åh, ja, ok, det var den. Åh, gud. Herregud. Åh, nå ble jeg stresset. Jeg trodde det var noen andre her nå. Jeg trodde hele øreproppen kom og klikket på. Hvor er de øreproppene mine da? Ja, de ligger her, vet du. Nydelig. Ok, da gasser vi ut døra, og det er litt av en brennkvikt. Nå så jeg egentlig helt jævlig ut. Nå var det veldig klovnet antrekk. Vi må skru av lyset. Sånn. Herregud. Jeg glemte brødskiva mi. Den. Herregud, nå er det bare å løpe. Å, gud. Balanserer jeg brødskiva på armen min. Sånn. Nå går vi. Hva heter de ulike sjangrene innenfor startlosa? Vi har TV, aviser har vi sendt til sportsartikler og så videre. Flere? Er den på nå? Ja. Hei! Vloggmesse, parts... 7. 7! Hvor mye ligner ikke hun her på denne maskinen? Nei, stopp! Jo, men sånn, de gjør det. Og så er de helt like, sånn, de snakker helt likt og er helt like. Sånn der, masse energi. Dere, jeg sa til å vinke, ikke sant? Jeg sa sånn der, hei, det første jeg blir kanskje bestemt. Kan jeg høre? Hallo, hei, du lovte meg. Hvorfor ikke produserer han? Dans! Og så legger Heine på noe sånn funky-musikk, ikke sant? Dans da! Jeg legger ikke på en dritt. Er det søndag i dag? Nei. Nå begynte. Om det er søndag i dag, ja, det kan du lure på. Nå så har vi lunsj, og vi skal på butikken. Skal ha noe å spise.
Nå er vi på butikken, jeg har kjøpt french fries, sånn Pepsi Max og sånn, rislunch og tyggis. Ha det, alle. Skal rett ned i magen, for å si det sånn. Ja, rett ned i magen. Nå så har vi engelsk, og vi skal på biblioteket og låne en novelle. Yeah! Love that. Og så, gjør det fugler. Nå er vi Heine, hvordan gjør man sånn her? Der! Du, Heine. Vi låner bøker, engelskbøker. Vi prøver å finne bøker som er filmer. Som er filmatisert, så vi bare kan se filmene. Lifehack. Ta Herman. Men Voilà. Må jeg spørre deg, liksom? Jeg får det godt, eller? Nei. Ok. Author, title, and wife chose it. Okay, my eye. Yeah. Is it? Just one word. Are we close? I love you, Heini. Love you too. Så nå så er jeg hjemme fra skolen. Vi sluttet tidlig i dag. Vi slapp matten siden vi hadde tentamen i går. Så det var veldig deilig at vi fikk slutt med det. Håret mitt ser helt jævlig ut, så jeg tror jeg skal ta en dusj og bare føler meg litt sånn fresh når jeg kommer hjem nå. Og så er jeg litt usikker, altså. Enten skal jeg til Tønsberg med Tina i helgen, eller så skal jeg på hytta med mamma og pappa. Eller så kommer Isabel til Oslo, så det er liksom veldig usikker hva som skjer den helgen her. Men det må jeg jo snart finne ut av hva jeg tenker. Men det avhenger jo av at folk svarer, og akkurat nå så er det mange som ikke svarer meg. Og da blir jeg usikker på hva jeg skal gjøre. Så får bare se hvem som svarer først, tenker jeg. Nå er det noen som ringer meg. Skal vi se. Det var Isabel, da tipper det blir at hun kommer. Hello! Nå har jeg vært hjemme i sånn en time, kanskje. Eller noe sånn rundt der. Og det ble til at Isabel kommer til Oslo, så det blir drithyggelig. Hun tar toget nå om sånn halvtime. Og det tar jo sånn litt over en time, så nær om sånn halvannen time, to timer. Så det jeg tenkte å gjøre nå, er at jeg tenkte å sette meg på Yo Sushi. Og redigere da gårsdagens vlogg, og laste opp den på YouTube. Mens jeg får i meg litt sushi i tillegg. Så ja, det var det jeg tenkte å gjøre nå, før Isabel kommer, og jeg skal hente henne på Oslo S. Forresten bytta jeg jakke til den frakken her, som er fra Junkyard forresten, hvis det var noen som skulle lure på det. Og så bytta jeg også fra hvit turtleneck til bare hvit vanlig genser, fordi jeg blir ukomfortabel av turtlenecks. Men jeg er ikke helt fornøyd med outfiten min nå. Så jeg vurderer å bytte, men jeg vet ikke helt til hva, for jeg synes det blir sånn, det blir kanskje litt mye med. Jeg vet ikke, jeg bare føler det liksom ikke helt, men I don't know. Jeg synes det her er kult. Jeg synes buksene passer til, men jeg vet ikke om den her passer til, liksom. Nei, la meg se om jeg har noe annet da. Jeg byttet bare til den her genseren fra Sara. Den videoen her er veldig sånn klesrelatert, egentlig ikke mer. Disse klærne mine, og da blir jo det her, å herregud, enda var jeg pen. Hallo. Så nå så jeg sitter her i sånn to timer, eller noe, og nei, kanskje ikke to timer, sånn halvannen time og redigert gårsdagens vlogg. Som jeg akkurat rakk å redigere ferdig før, men ikke ned sånn på en strøm. Så skal jeg hjem, så skal jeg eksportere videoen, og så laste den på YouTube. Så ja, klokka er 5 nå, Isabel kommer klokka 6:30. Så det er ikke at jeg bare har det ferdig nå, så kan vi chille resten av dagen. Altså nå føler jeg lever sånn farlig liv nå. Jeg har akkurat lastet opp video på YouTube. Den er ute om ett minutt, altså på premieren starter om ett minutt. Nå skal jeg dra forhånd til Isabel. Jeg har nettopp startet å DM folk litt om en ny video. Altså jeg kan jo si det, det er bare en del to av YouTubere velger antrekker min i en uke. Jeg sendte ut meldinger til alle resten av mine YouTube-venner, rett og slett. Det blir ikke en del, tre flammer bruker mange av de gamle. It's gonna be exciting, men nå skal jeg dra og møte Isabel. Nå er jeg som sagt på vei til å hente Isabel. Tenkte jeg kunne kjøpe noen litt sånn snacks. Har veldig lyst på noen snacks, har veldig sugen på et eller annet. Så skal jeg kjøpe et eller annet til meg og Isabel.
Så nå har jeg vært og hentet Isabel på Oslo S, og nå er vi hjemme i leiligheten. Vi har vært innom Coop og handlet litt grann snacks. Blant annet kom jeg over pinnekjøttpotetgull, som vi tenkte å teste nå for dere. Hei! Så vi skal ha en first impression på pinnekjøtt potetgull fra Sørlandschips. Det smaker jo ikke pinnekjøtt. Det smakte ikke så mye egentlig. Nei, det smakte som et sånn... Som et salt? Som et sånn jeg har smakt før. Det var godt. Det lukte vanlig. Det smakte ikke pinnekjøtt i hvert fall. Det var bare litt lang her og der. Ja, men det var digg. Mmm. That's nice. Mmm. Jeg likte det, ja. Så bra, jeg likte det også. Ja, nå. Peace out, bitches. Nå skal vi få mackeren. Vi skulle egentlig bestille mackeren, men nå er det sånn midlertidig stengt, for det er så mange som skal bestille mackeren. Now that's what I call one big mood. Hvor jævla typisk er det ikke at når vi kommer så står det at restauranten er stengt grunnet strømbrudd. Først fikk vi ikke bestilt mackeren på Fodora, og nå så går det ikke. Hei, vloggen! Hei, vloggen! Det er stengt grunnet strømbrudd. Hva? Ja. Innbrudd? I strømbrudd. Innbrudd. Da går vi på Burger King, rett og slett. Deilig. Akkurat når vi har bestilt Burger King, så åpner mackeren. Hvor jævla typisk. Nå er klokka sånn 22:30, og vi tenker egentlig å legge oss. Vi har bare sett på Orderud. Jeg har vist Isabel gåten Orderud. It was scary. Excuse my language, I'm sorry, I'm gonna be judging, and I'm gonna be spinning. Cause I've been so long, so long.